Bare start du. Da er vi ferdig med hjemmekamp mot Midtbyen. Vi tappte 52-73. Og først deg, Tuva. Du fikk 24 poeng. Hva syns du om kampen? Nei, jeg syns det var dumt at vi ikke klarte å henge med fra starten. For det føler jeg det var der liksom tapet ligger da. At vi var rett og slett ikke klare i første periode. At jeg skåra 24 poeng er jo ubetydelig. Vi taper. Så jeg hadde en god dag på jobb, med, mens kollektivt hadde vi ikke det. Hva er det vi egentlig gjorde feil, da? Nei, vi er rett og slett bare ikke på nok. De får 100 offensive returer, og vi klarer ikke å blokke de ut av 3 sekunder. Og da får de mange offensive poeng også. Er du fornøyd med ditt eget spill, da? Ja, fornøyd og fornøyd. Altså, 24 poeng er greit, det, men jeg ville heller sett at vi som lag klarte å få til litt mer. Emma Tallaksen, nei, unnskyld, Emma Harloff, du spilte ikke kampen fordi du er skadet, så du fikk sett den litt fra siden. Hva er det du så for noe? Jeg synes vi liksom aldri fant en ordentlig rytme, og det hang igjen hele kampen. Vi prøvde jo å skulle hente oss inn i halftime, men det kom liksom aldri. Så det var det vi stort sett tapte på, også i hvert fall returene. Der, ja, det er ikke bra. Hva skal vi jobbe med den siste uka nå, før sluttspillet? Nei, det er å finne denne rytmen, for det har jo mye å si for kampen. Og så ja, spille sånn som vi egentlig gjør. Vi har jo hatt gode kamper tidligere, men jeg følte ikke det lå noe i denne kampen da. Vi spiller vår kvartfinale mot Asker. Hva tenker du er våre odds i den kampen? Jeg tenker vi har gode odds, jeg. Jeg ser positivt på den kampen, og det blir gøy. Flott. Da ønsker vi dere lykke til neste fredag, og så får vi si gratulerer til Midtbyen, siden de vant såpass kraftig for oss i dag. Ja.